Hallo, hallo, og velkommen til Vipers elleville julequiz. Som dere hører og ser, så er jeg ute og kjører bil. Og quizen i dag er: hvilken samarbeidspartner innenfor bil har vi i Vipers? Hva er mer naturlig å kunne introdusere en dansk familie? Siden vi har flere danske spillere på laget, Susanne og Mathilde, nå må dere lige følge med hva de sier. Vi vil gjerne at dere skal ønske Vipers og hele norske folk god jul. Så hvis dere kan si det og se inn i skjermen, så er det flott. Gledelig jul! Til alle i Vipers. Til alle i Vipers. Rigtig gledelig jul til alle i Vipers. Thank you! Takk! Yeah! God jul! Gledelig jul! Det er gledelig. Vil dere låne denne fra bilder? Ja.